Et deilig langt bad eller en dusj, det er et helt supert utgangspunkt for en deilig erotisk opplevelse. Og det er jo faktisk sånn at et bad eller en dusj kan være en erotisk opplevelse i seg selv. I den kategorien her så har vi samlet en del produkter som gjør badet til en fryd. På badet der kan du låse deg inne og være for deg selv, eller du kan invitere med inn en partner. Og hvis du da har et erotisk produkt i bakhånd som en overraskelse, så er jeg helt sikker på at partneren din blir kjempefornøyd. I den kategorien her så vil du også finne en del produkter som er ment til å gjøre selve vaskingen litt enklere. Så bla deg gjennom produktene og finn noe som passer for akkurat deg.